Jesus, vi bare takker deg for at du er her med din ånd, til stede når vi samles i ditt navn. Du er ikke vanskelig å be, men du elsker å være med oss, rundt oss, til og med i oss. Og det er vi takknemlige for denne morgenen her, at vi er ikke forlatt som foreldreløse barn, men du har gitt oss den hellige ånd. Takk. Og alle sa... Amen, som de sier på originalspråket. Så gøy da. Fint å få lov å starte liksom, ja, starte dagen er det vel kanskje ikke 12:18 er klokka blitt. Men få i hvert fall henge sammen med Betel Trondheim en dag til. Vi hadde det så fint i går. Og det har jo begynt vakkert også i dag med å tilbe Jesus sammen. Jeg heter altså Thomas, hvis jeg ikke fikk muligheten til å hilse på deg i går. Og jeg er gift, har vært gift i 10 år, faktisk. Ja, det er tusen hjertelig takk for den halvhjertet applausen der. Erlend han gir på. Men det har vært veldig fint det. Vi gifte oss når vi var 12. Nei, kødda. Nei, vi gifte oss når vi var 19. Og da hadde vi allerede vært sammen i 5 år. For vi ble sammen når vi var 14 år. Det er jo helt sykt. På ungdomsskolen. Så til alle ungdommer, ikke gjør det jeg gjorde. Finn en annen vei. Det kan ikke anbefales i det hele tatt. Men det gikk greit til slutt. Så det var mitt lille vitnesbyrd da, fra starten av her. Det gikk greit til slutt. Ja, det skal jeg bli. Jeg skal bli pappa nå. Det er jo helt sinnssykt. Helt sinnssykt. Så det passer at overskriften i dag er far og sønn. Så hvis du tar notater, så kan du skrive ned det. Vi skal snakke litt både om å være far og være sønn i dag, faktisk. Så det blir faktisk veldig sterkt. Om ikke for dere, så i hvert fall for meg, så blir dette en sterk tale. Før vi liksom åpner med noen vers her, så tenkte jeg vi skal bare gjøre en liten sånn samfunnsanalyse her. Og det er ikke sikkert du har tenkt på det, men jeg har i hvert fall tenkt på det, så jeg deler med dere her. Men det kan være at det er sånn, at mennesker ikke først og fremst er tenkende, men først og fremst lengtende. Det kan være det er sånn. Det er bare min lille analyse. Og grunnen til at jeg sier det, det er fordi at jeg ser at folk blir ikke nødvendigvis overbevist av argumenter. De blir overbevist av historier. Derfor så er det jo litt interessant å se da, at man i et samfunn som vårt, for hvis du har levd lenger enn et kvarter for eksempel, så har du merket at det er et skifte, liksom. Eller det har i hvert fall vært et skifte. Og det er ganske interessant å legge merke til hva slags meninger og holdninger som finnes der ute, liksom. Og liksom hvordan samfunnet, når vi snakker om verdier, og når vi snakker om en hel del greier, så ser man at det har vært et skifte de siste 10, 15, 20 årene. Men det som er så interessant, det er ikke det at folk har fått så himmelig mange gode argumenter for å skifte mening, men det har blitt fortalt himmelig gode historier. Og det som er så interessant med en historie, det er at en historie trenger ikke være ekte for å være sann. En historie trenger ikke være ekte for å være sann. Fordi at når en historie kommer... Det er det som er så nice når du forteller en historie. Fordi at... Og vi kaller det for vitnesbyrd, ofte i kristne sammenhenger, sant? Vi forteller vår historie. Hvis det man holder på med som kristne i verden er å gi folk argumenter, da kan jo folk bare komme med motargumenter. Men når du kommer med en historie, da kan ikke folk si noen ting. For det er uansett din historie. Og det er det som gjør historier så himla kraftfulle. Og det er det som gjør også at man har sett et skifte, tror jeg, dette er bare min personlige mening, men det er derfor jeg tror også at man har sett et skifte, fordi at historier som fortelles, hvis ikke den kristne fortellingen fortsetter å fortelles, så er det andre historier som kommer til å forme samfunnet vårt. Og nå fortelles det historier overalt! Og vi har jo millioner av historier i lommen. Jeg vet ikke hvor mange hundre historier man blir eksponert for dagen lang. Og vi har ikke så god tid på oss heller. Sant? Vi gidder ikke høre på noen som snakker i 30 sekunder. Dritkjedelig. 7 sekunder holder, på en måte. Og hvis ikke den historien catcher meg på 7 sekunder, så går jeg videre, liksom. Og så eksponeres man for historier, på historier, på historier, på historier, på historier, på historier, og på historier. Og så sakte men sikkert så gjør det noe med hjertene våre. Sakte men sikkert så gjør det noe med holdningene våre og tankene våre og
verdiene våre. Historiene vi tror på, bevisst eller ubevisst, setter retning på livene våre. Jesus, han var en ekspert på historiefortelling. Og det som gøy med Jesus, når han fortalte historier, det var nesten ingen av historiene hans som var ekte. Sant? Har du tenkt på det? Det kan være du tenker sånn, ja, jeg ikke så frimodig akkurat med liksom å fortelle historier. Jeg har liksom ingen gode historier å fortelle. Nei, so what? Finn på en historie da. Det var det Jesus gjorde hele veien. Han hadde heller, det var liksom ingen gode vitnesbyrd der ute å peke på. Så han bare lagde masse historier, han. Men du skjønner, en historie trenger jo ikke være ekte for å være sann. Og Jesus sine historier, selv om de ikke var ekte, så var de sanne. Man kunne bygge livene våre på de historiene. Og vet du hva, det tenker jeg, når man diskuterer, noen er veldig opptatt av å snakke om de 11 første kapitlene i hele Bibelen, altså første Mosebok kapittel 1-11, der du hører om Adam og Eva og Kain og Abel og Noah og alle disse, så er veldig mange som sier, ja, men var det virkelig 7 dager? Var hele verden, ble hele verden skapt liksom virkelig på 7 dager? Ble Noah virkelig 950 år? Så skjønner du, var det virkelig en global flom over hele jorden liksom? Var det sånn virkelig, virkelig? Og da tenker jeg sånn, ja, jeg er ganske barnslig, jeg tenker, ja, jeg tror han ble 950-åring. Altså, Gud er en allmektig Gud. Om han vil skape verden på 7 dager eller 7 sekunder, who cares? Jeg tror han er allmektig. Så jeg er så barnslig og tenker at det er ekte. Men om det så ikke var ekte, så er det fortsatt sant. Og du kan basere livene dine, eller du kan basere livet ditt på den sannheten og på de historiene som fortelles i hans bok. Og det har bevist seg gjennom tusenvis av år at det er mulig. Og det er millioner av vitnesbyrd, milliarder av vitnesbyrd i verden i dag, som kan bevise at historiene som Jesus forteller, og som Bibelen forteller, er verdt å basere livet sitt på. Jesus, han var en ekspert på historiefortelling, og en av de historiene som er kanskje mest kjent, som Jesus fortalte, den skal vi hoppe litt inn i her nå. Det står i Lukas kapittel 15, hvis du har en Bibel, og jeg leser fra kanskje en litt annen oversettelse, så det kan være det står litt annerledes i din, men essensen er det samme. Men Lukas 15, vers 11, så er det sånn at Jesus, han står med en gjeng mennesker og forteller en historie. Den er ikke ekte, men den er sann. Og Jesus, han forteller Lukas 15, vers 11. Han forteller det sånn. En mann hadde 2 sønner, og den yngste sa til faren, jeg vil ha min del av arven nå, i stedet for å vente til du dør. Faren gikk med på å dele sin eiendom mellom sønnene. Noen dager senere hadde den yngste sønnen solgt alt han eide. Og så ga han seg på vei til et fremmed land, og der levde han et vilt og umoralsk liv, og gjorde snart slutt på alle pengene sine. En alvorlig sultkatastrofe rammet landet, og han begynte å lide nød. I sin fortvilelse ba han en bonde om å få jobb. Og mannen sendte ham ut for å holde vakt over grisene sine, og til slutt var han så sulten at han bare lengtet etter å få spise av maten til grisene. Men ingen ga ham noe. Altså, er det grisene som ikke gir ham noe? Det lurer jeg på når jeg leser det her. Usosiale dyr. Til slutt så var han så sulten, han lengtet å få spise maten av grisene. Ingen ga noe. Rekk opp hånda hvis du har en sønn. Rekk opp hånda hvis du er en sønn. Rekk opp hånda hvis du kunne ønske du var en sønn. Nei, kødda. Nei. Ok, men hva er en sønn? Det er på en måte et essensielt spørsmål her i denne fortellingen. Og vi snakket litt om det i går. At hvis vi skal forstå hva Bibelen egentlig snakker om, så må vi også forstå hva de forsto som hørte det for første gang. Vi kommer aldri til å helt skjønne hva man leser, med mindre man skjønte hva de skjønte som hørte det for første gang. Bibelen kan ikke bety noe annet for oss enn det han gjorde for de som hørte på det for første gang. Den kan bety noe for oss, ja, for Bibelen er skrevet for oss, men den er ikke skrevet til oss. Han skrev til noen helt andre. Og når Jesus står og forteller denne historien, så fortalte han det til en spesifikk målgruppe. Så vi må skjønne, jeg tror vi har mye igjen for å på en måte sette oss litt inn i, hva var det de hørte når de hørte dette? Når Jesus bare snakker om en sønn og en far, og 2 sønner og en far, og liksom all denne dramatikken som foregår, hva var det de hørte?
For det ganske vanskelig for oss faktisk å forstå hva det vil si å være sønn på Jesus sin tid. For i vår tid så det å være sønn, det jo en biologisk formalitet. Knapt det, liksom. Knapt. For vi lever i et ganske sånn, vi kaller det for et individualistisk samfunn der alle gjør det de selv vil. Og alle sine egne sjefer. Og alle synger med på nasjonalsangen Let It Go. Vi skal befri oss fra alt. Befri oss fra alle. Det liksom, det det øverste idealet i vår tid. Det øverste idealet det den personlige friheten og personlige lykken. Jakten på personlig frihet og lykke. Og alle veldig, det som så sykt opptatt av i vårt samfunn, det at alle skal tolerere hverandres jakt etter personlig frihet og lykke. Og så tolererer vi ikke hvis ikke du tolererer det. Skjønner du? Det en veldig rar greie. Men der vi liksom, sant? Og det om å gjøre å befri seg fra mennesker. Befri seg fra familie. Befri seg fra forpliktelser. Befri seg fra sjefer og jobber. Og alle skal gå sin egen vei. Vi er himla opptatt av å gå vår egen vei. Himla opptatt av å være seg selv. Åh, det så sinnssykt viktig at du deg selv. Dette egentlig en sånn ny tanke. Det egentlig ikke så himla viktig å være seg selv. For det hva, ja men hør da. Det en illusion å være, ingen klarer å være seg selv. Det eneste du kan være en versjon av de du ser opp til. Det eneste du kan være. Du kan bli en versjon av det du ser opp til. Derfor er det himla viktig, hva ser du opp til? Dessuten så den kristne, det, målet med kristen identitet er jo ikke å bli deg selv. Du blir lik Jesus. Så du kan, dette en illusion at du kan bli deg selv. Dessuten så det ingen som ligner mer på hverandre enn de som er opptatt av å være seg selv. Har jeg bare lagt merke til. Ja, men sant, så dette er en slags illusion. Men vi veldig opptatt av det i vårt samfunn. Vær deg selv! Befri deg fra alt og alle. Og det baserer seg på denne liksom, litt sånn hjørnesteinsløgnen, at du blir fri når du lever grenseløst. Da blir du virkelig fri. Og så må befri deg fra moral. Befri deg fra disiplin. Men bare en rask tanke på dette. Hvis du befrir deg fra moral, altså du tenker det ingenting som egentlig sant, altså moral bare menneske, skapt det ingen Gud som bestemmer hva som godt og ondt. Alt skjer her inne. Hvis du skal befri deg fra den tanken, så blir du slave for noe mye mer uhyggelig. Da blir du slave for tidsånd. For hvis ikke du tenker det en Gud som bestemmer hva som rett og galt, og det en Gud som har definert hva som sunt og sant, da det plutselig opp til deg og hjertet ditt å bestemme det. Og jeg skal si deg ingenting. Du har ikke peiling. Jeg kan, folk sier, følg hjertet ditt. Hvis jeg skal, det en livsfarlig øvelse. Hvis jeg skal begynne å følge hjertet mitt, liksom. Hjertet mitt har jo ikke peiling på en dritt. Det vil jo, noe, altså, det vil jo ulike ting annen hver dag. Sant? Det jo et kjempeustabilt liv. Hvis jeg skal gå rundt sånn og liksom basere det på hva jeg føler til enhver tid. Hjertet som en løk. Ja, men sant? Jo, hvis du åpner opp en løk, hva finner du da? Mer løk! Så det finnes ikke noe nytt da. Det er ikke noe nytt og spennende inni der. Det er akkurat det du mistenkte. Det er jo mer løk. Hvis du graver, hvis du går inn i hjertet ditt, så finner du, wow! Svaret på alle livets store spørsmål. Nei, du finner akkurat det du mistenkte. Bare mer av den dritten som du trodde var der, sant? Nå bare snakker jeg sant, hvis det er lov. Dessuten så er det sånn, jo, hvis du holder på en løk lenge nok, så begynner du å grine. Altså akkurat samme greiene, sant? Hvis du holder på med de greiene der, du blir deprimert. Så hvis du befrir deg fra moral, og du skal bare følge ditt eget hjerte, så vet du, det går egentlig ikke an. Så det man begynner å gjøre da, det er at man blir slav for tidsånd. Man ser på hva det alle andre gjør. For jeg har ikke peiling. Hvis ikke du tror at noe er sant, hvis ikke du tror på moral, så blir det sånn, ok, da får jeg bare gjøre det som alle andre gjør da. Da får jeg bare si det som hun sier, og tenke det som han tenker, og være sånn som hun er. Og så får jeg bare, liksom, så bare blir jeg med på det som TikTok sier er fett nå, liksom. Ok, hvis du befrir deg fra disiplin da, det er ikke så himla viktig å disiplinere seg, det er ikke så himla viktig å vente med sex til ekteskapet, ja, det er ikke så himla viktig å passe på hvor mye jeg spiser, eller det er ikke så himla viktig å liksom begrense inntak av ditt eller datt, ikke sant? Man skal ikke ha noen disipliner, det er viktig å leve ut, for det er jo sånn man lever i dagens samfunn, man skal leve ut alt det du føler på, leve ut alt det du, for det er ingen Gud som liksom kan begrense deg, det er ingen større mål eller mening med livet, så da må du bare bli et offer, for de lystene som du har, ok? Hvis du befrir deg fra disiplin, så blir du slave for dopamin. Da det bare om å gjøre det som kroppen sier at du skal gjøre. Når kroppen vil ha mat, så må du høre meg mate den kroppen. Når kroppen vil ha sex, ja, da det bare å gønne på, liksom. Ja, ok, du en slave uten lenker, kanskje, men fortsatt en slave.
Det var ingen som sa, det var ingen som snakket sånn som denne sønnen gjør I den historien som man leser her. Jeg vil bryte opp. Jeg vil ikke tilhøre min familie lenger. Det var ingen som snakket om å befri seg selv. Det var et sosialt selvmord å gjøre sånt. Tre punkter om hva det vil si å være, Jesus, si å være sønn på Jesus sin tid. Nummer en, å være en sønn å ha en adresse. Hvis du var sønn på Jesus sin tid, så hadde du en adresse. Du tilhørte et sted. Det var ingen på Jesus sin tid som hadde NAV. Du hadde familie. Det var ingen som hadde strømstøtte. Du hadde familie. Det var ingen som hadde NATO. Du hadde familie. Og det her tragedien til denne sønnen startet, det at han sier, jeg trenger ingen andre. Jeg kan jo alt, jeg vet jo alt, jeg jo alt. Første kapittel I enhver tragedie stolthet. Alle tragedier begynner sånn. At noen sier, jeg trenger ingen andre, jeg kan allerede alt, jeg vet allerede alt, jeg allerede alt. Han brenner alle broer, kutter av sin kobling med sin far, med sin familie, og sier, jeg går min egen vei. Det første som skjer at han mister adressen sin. Plutselig han hjemløs. Det første som skjer. Når han blir opptatt av å finne sin egen vei, liksom å gå sin egen vei, så kutter han av den koblingen han har til det stedet som han tilhører. Så det var sønn det å ha en adresse. Det andre du kan vite at det å være en sønn, det handler om å ha adgang. Hvis du var en sønn, så hadde du adgang. Sønner hadde adgangssteder de egentlig ikke hadde. Bare på grunn av deres status som sønn. For du skjønner, når du tilhører, så får du også tilgang. Når du tilhører, så får du tilgang. Min mor drev bakeri når jeg var liten. Og det gjorde at jeg hadde tilgang på det bakeriet. Sant? Jeg var jo ikke ansatt der, jeg hadde jo ikke, ingenting der å gjøre, men bare I kraft av at jeg tilhørte, så hadde jeg tilgang. Så jeg kunne gå inn etter stengetid, jeg kunne være med og hjelpe til på søndager når det var stengt, og liksom rense softismaskinen, bare ta imot softis med hendene, kan du tenke deg? Det merket barn for evigheten, sånne opplevelser som det. Og det ikke rart jeg har blitt som jeg har blitt. Men så jeg opplevde masse fantastisk der på bakeriet. Sant? Men fordi jeg bare I kraft av at jeg var sønn. Det var ingenting annet. Det var ingenting på CV-en min som sa at det var en god idé at jeg var på bakeriet der. Sant? Det var bare I kraft av at jeg var sønn av min mor. Så skjønner jeg også på Jesus sin tid. Det der, og, hvis det sånn I dag, så var det I hvert fall sånn da. At hvis du var sønn, så hadde du adgang. Det var ingen som brydde seg om søknader på denne tiden. Det var bare ett spørsmål. Det ja, men hvem du sønn til? Det var det eneste spørsmålet. Ja, du kan si hva du vil. Du kan være så smart som bare det. Men hør, hvem du sønn til? Det var det som hadde noe å si. Midt I en katastrofe her, så opplever denne sønnen at han mistet adresse. Men han mistet også adgang. Han sa adgang noe sted. Det var ingen som ville gi han jobb, stod det. Det var helt umulig. Det var ingen steder han kunne gå inn. Det var ingen plasser han kunne søke tilfløkt. Hvorfor det? For han hadde kuttet av sin kobling med sin familie og med sin far. Miste adgangen og miste adressen. Det tredje ting du kan vite om det å være sønn på Jesus sin tid, at hvis du var sønn, så hadde du en arv. Adresse, adgang og arv. Å være sønn å være arving. Og da snakker vi ikke bare om å liksom arve bestefar sin kikkert eller liksom oldemor sin sølvskjei eller sånne ting. Hvorfor får man egentlig sølvskjei, har jeg tenkt mye. Altså, hva greia med det? Hva skal jeg med det? Hva det for en greie, liksom? Få en sølv. Hvilken fisefin tulling spiser yoghurt med sølv? Jeg skjønner ikke, det en flex, liksom? Jeg forstår ikke hvorfor man skal få den sølvskjei. Kanskje bare for penger. Men på Jesus' tid, hvis du var en sønn, så betydde det ikke bare at du arvet ting, men du arvet en legacy. Du arvet noen verdier. Du arvet familiens ære. Og som sønn så skulle du ta videre det som familien hadde bygd opp. Vet du om du skjønner hvor ille ute han her fyren her som Jesus forteller om? Ikke bare var han adresseløs. Ikke bare var han uten adgang og uten jobb. Men han var uten arv.
Han hadde fått arven. Dette var en god far. Han hadde fått det som tilhørte han. Men nå hadde han brukt det opp. Han har ingenting igjen. Han har sløst vekk alt. Han kan ikke gå tilbake og få noen ny arv. Han har fått det han skal få. Hvis du tenker over det, så har han altså mistet alt det som definerte han som sønn. Og jakten på lykke så endte han opp mer ulykkelig enn det han trodde var mulig. I jakten på frihet så endte han opp mer fanget enn det han noen gang hadde vært. Her sitter han altså da. Uten adresse, uten adgang og uten arv. I en grisebinge med sånne antigenerøse terroristgriser. Og hva gjør han nå, liksom? Vi har vært gjennom en pandemi, men det en sykdom som herjer mye kraftigere over hele den vestlige verden enn korona. Den sykdommen heter stolthet. Det den ideen om at jeg skal stå for alt og for alle valgene jeg har tatt. Til og med de dårlige valgene skal jeg stå for, de destruktive valgene skal jeg være stolt av. Så jeg får ikke angre på noe. Jeg har gjort det i livet, eller be om unnskyldning til noen. Og på død og liv skal jeg fastholde alt som jeg og mitt eget hjerte har bestemt seg for. Det hadde jo vært spikeren i kiste, og det for sønnen i grisebingen. Og hvis det hadde vært 2024, så hadde han sikkert ikke, jeg skal lese hva som kommer, men han hadde garantert ikke sagt det. Han hadde sikkert prøvd å overbevise seg selv om at dette er faktisk det beste, faktisk. At jeg sitter her, faktisk. For i det minste så går jeg min egen vei. Men heldigvis forteller Jesus historien annerledes. Fra vers 17 så står det, endelig innså han hvor dum han hadde vært. Og sa til seg selv hjemme hos far, har de ansatte mat i overflod, og her holder jeg på å sulte i hjel. Jeg går hjem til far og sier, far, jeg har syndet både mot Gud og deg. Jeg er ikke verdt å bli kalt din sønn lenger. Det verste er at han snakker sant. For alt som definerte han som sønn er ødelagt. Han er ikke verdt å bli kalt sønn lenger. Men la meg i det minste få arbeide som en av dine tjenere. Så gikk han veien hjem til sin far. Liker den tanken her, for det er bare et snev av ydmykhet, merker du det? Det er bare et snev. Endelig innså han hvor dum han hadde vært. Åh, det er så kraftfullt. Det er så kraftfullt å angre. Det er bare mennesker som angrer. Dyr angrer ikke. Har du tenkt på det? Ingen dyr som angrer. Ingen kuer som er sånn søren også. Skal ikke gjøre det. Det er så merkelig å være mennesker, sant? For mennesker er det eneste skapte som ikke vet hvorfor det er skapt. Så alle dyr bare gjør det som de gjør de. Det er bare innsikt. Alle, sant, tyngdeloven bare funker den. Sant, treen og de, alt bare gjør det de skal gjøre. Men mennesker er det eneste som er sånn, jeg skjønner ikke meningen med livet. Bare tenk over at vi går til psykolog, bare konseptet. Altså, ære være deg som går til psykolog, det er bra. Men bare tenk over konseptet. At vi trenger hjelp for å være det vi alltid har vært. Det taler om noe. At det, mennesker er ikke bare avanserte dyr. Det er noe mer. Det er noe som er plassert i hvert enkelt menneske. Det er noe av Guds natur som finnes i hvert enkelt menneske. Som lengter til han. Som gjør at vi aldri kommer til å være helt komfortable i den huden og i den kroppen man har. For man vet at man tilhører en annen verden. Og enten du er bevisst på det, eller om du er ubevisst på det, så er det sant. Og vi har alle kjent denne dragningen mot at det er noe mer her. Og det er så rått at Jesus forteller historien sånn med bare et snev av ydmykhet, så endelig så innså han hvor dum han hadde vært. Og så angrer han. Det er noe av det mest kraftfulle med å være et menneske, det at du har muligheten til å angre på ting. Du har muligheten til å ta nye valg. Du har muligheten til å gå andre veier.
du må ikke, du må, det ikke instinktet, eller du ikke begrenset av den veien du har begynt på. Du kan når som helst snu og gå en annen vei. Og det noen som gjør omvendelse til et sånn himla komplisert konsept, og et sånn tilstand av selvpining og det ene og det andre, men det veldig enkelt. Det ikke som mer enkelt enn omvendelse. Det ikke som mer naturlig enn omvendelse. Jeg skal demonstrere det. Nå går jeg denne veien. Nå går jeg denne veien. Det ikke veldig komplisert. Det som også interessant med omvendelse, det at omvendelse, vi snakker om ofte så liksom sånn, ja, jeg var liksom, jeg brukte narkotika, og så nå, men trenger ikke være så alvorlig heller. Omvendelse trenger ikke alltid være 180 grader. Det kan være 10 grader det. For hvis du bare går 10 grader feil, så du fortsatt helt på jordet. Men omvendelse kan bare være sånn til sånn. Jeg så her, jeg trodde dette var det som var sant, jeg trodde det var dette var det som var rett, jeg trodde det var dette som ville gi meg lykke, mening og tilfredshet, men det var faktisk dette. Det var her jeg var meint å se. Det var hans øyne var meint å gå mot. Endelig så innså han hvor dum han hadde vært. Og så begynner han å tenke på seg selv. Tjenerne har det jo bedre. Hvis jeg bare kan være en tjener i huset, så er det godt nok for meg. La meg arbeide som en tjener, som en ansatt, som en slave. Vers 20, men sønnen enda var langt borte, så faren ham og ble fylt av kjærlighet og medfølelse. Og han sprang imot sønnen sin, kastet seg om halsen på han og kysset ham. Sønnen utbrøt, far, jeg har syndet både mot Gud og deg. Jeg har ikke lenger vært å bli kalt din sønn. Men faren sa til tjenerne, skynd dere, ta fram mine fineste klær, og ha dem på ham. Sett en ring på fingeren hans, og sko på føttene. Hent gjøkalven og slakt den. For nå skal vi spise og ha en kjempefest. Sønnen min var død, men har blitt levende igjen. Han var tapt, men har kommet tilbake til meg igjen. Og så begynte festen og gleden. Kan du se det for deg? Fullt av kjærlighet og medfølelse. Han er ikke dømmende eller ironisk. Ja, der kommer han. Fullt av kjærlighet og medfølelse. Springer sønnen sin i møte. Kaster seg om halsen, og han begynner på unnskyldningen. Legg merke, han får ikke fullført engang. Han har planlagt, når han sitter i grisebingen, så planlegger han jo hele unnskyldningen. Du kan lese det etterpå. Men han har planlagt en greie, men han kom ikke så langt. Faren kaster seg om halsen på han. Gir han ring på fingeren, får statusen tilbake med en gang. Du er min. Gir han verdigheten tilbake med en gang. Her er sko på føttene. Her er mine egne klær. Du er en del av denne familien. Han får tilbake alt det han har kastet bort. Kan jeg få lov til å være en ansatt i huset her? Hold kjeft! Slakt til med gjøkalven. Vet du hva gjøkalv er? Det er en ku som har drukket helmelk hele livet. Det er fantastisk. Kan det bli bedre? Du var død, men du har blitt levende igjen. Dette er historien Jesus forteller. For å vise oss hvordan Gud tar imot hver eneste en som bare med et snev av ydmykhet vender seg til han. Faktisk så sier Bibelen at alle de som tar imot Jesus blir et barn av Gud. Uansett hvor du har vært, uansett hva du har sagt, uansett hva du har gjort. Uansett hva du har gjort med livet, uansett hva livet har gjort med deg. Så blir du et barn av Gud når du tar imot Jesus Kristus. Og faktisk mer enn det, du blir en sønn av Gud. Og hør, nå vil jeg bare si noe til deg som er jente her. For på Jesus sin tid så var det sånn at den eldste sønnen fikk mest, de yngre fikk litt mindre, og jentene fikk ingenting. Men det er dette som gjør denne historien så insane. For du skjønner at dette er ikke en ekte historie, men han er sann. Fordi at han snakker ikke bare om sønner, men han snakker også om døtre. Og at vi alle sammen blir arvinger i hans rike. La ingen lure deg til å tro at du fortjener mindre. Eller at Gud har en dårligere plan for deg fordi du er jente. For alle som tar imot Jesus er arvinger. Du er like mye sett, like mye ønsket, like mye verdt og har like stor arv som en sønn. Fordi du er et barn av Gud. Hans vilje for oss er at vi skal være som sønner og døtre, og at vi skal få lov til å komme tilbake igjen til huset, hjem til vår far.
Hør, hvis du, dette et raskt tankeeksperiment før jeg avslutter her. Hvis du nå ser for deg at Elon Musk var din far. Bare som et raskt tankeeksperiment her nå. Elon Musk, altså verdens rikeste mann. Se for deg nå at du fikk en melding fra liksom, DNA-kontoret, hvis det er en plass. Så fikk du en melding fra deg nå. PS, Elon Musk er din biologiske far. Liksom. Du er arving. Altså hvis du bare ser for deg nå bare et jeg vet ikke om du hadde suttet her så mye lenger, for eksempel. Men altså, hvis du bare ser for deg hvordan livet ditt hadde begynt å endre seg, bare sånn, i bare et millisekund der. Hvis du ser for deg, hva slags hus du hadde begynt å se på Finn, liksom. Se for deg hvilke feriedestinasjoner du hadde vurdert. Det interessante med dette lille tankeeksperimentet er at du har jo visst om Elon Musk i lang tid. Du har visst hvem han er. Men det var ikke før du forstod hvem du var i forhold til han, at ting begynte å endre seg. Det var når du skjønte hvem du var. Ikke bare hvem han var, du alltid visst hvem han var. Når du skjønte hvem du var i forhold til han. Woo! Da blir det gøy. Og jeg er sikker på at det finnes noen her nå som har visst hvem Gud er. Men du har aldri kjent hvem du er i forhold til han. Og du har bare forholdt deg til Gud som en ansatt i huset hans. Han er ikke interessert i det. Du har gjort jobben, du har vist deg fra din beste side, du har strevd med å gjøre alt rett. Du har tjent i herde, du har stilt opp. Men du har gått glipp av alt likevel. Det er jo det som er historien om den andre sønnen, den skal vi ikke ta i dag. Og det er det den yngste sønnen tenker. Hvis jeg bare kan få lov til å være en ansatt i huset, så får jeg det bedre. Gud er ikke interessert i ansatte i huset. Han er interessert i sønner og døtre til familien. Galaterne 4:6-7. Fordi dere er barn, har Gud sendt sin sønns ånd inn i våre hjerter. Og ånden roper, Abba, far. Derfor er du ikke lenger slave, men sønn. Og er du sønn, er du også arving innsatt av Gud. Tilhører du Jesus, så er du ikke slave, du er sønn. Du har adresse hos ham, du har adgang hos ham, og det er en arv fra ham til deg, som venter på deg. Jeg skal avslutte med synge til slutt her, tenker jeg. Du kan bare gjøre det klar. Men jeg har lyst til å bare avslutte denne talen med å be for deg som for some reason har forholdt deg til Gud som en ansatt. Du har tenkt at hvis jeg bare stiller opp, hvis jeg bare fortsetter å tjene, hvis jeg bare fortsetter å være snill og grei, hvis jeg bare fortsetter å be om tilgivelse for hver minste ting, så kanskje han vil godta meg. Men det er ikke sånn det funker når du er familie. Kanskje så er du der at du er livredd for å gjøre Gud irritert eller gjøre Gud sint. Du er redd for å gjøre feil og at du skal miste din status hos ham. Men når du er familie, du slutter ikke å være sønn bare fordi du gjør noe dumt. Sant? Du er fortsatt sønn. For det er blodet som definerer. Det er det samme blodet. I din kropp. Som i din fars kropp. Og det er det som definerer deg som sønn. Når Jesus sitt blod rant, så er det denne blodspakten som man tror på. Det betyr at vi forholder oss ikke til han bare som tjenere eller som venner til og med, men som sønner og døtre. Jeg har lyst til å invitere deg litt nærmere denne formiddagen. Så kan vi ikke lukke øynene der vi sitter. Og så har jeg bare lyst til å be deg om å være frimodig bare et lite sekund. Hvis du vil at jeg skal bare be en kort bønn for deg. Hvis du tenker, jeg trenger å gå fra å være en ansatt til å bli en sønn eller datter. Hvis du tenker, jeg har stått på sidelinjen og sett på, men i dag så skjønner jeg at dette handler ikke om alle andre, det handler om meg. Denne historien om en god far og en angrende sønn, det er historien om meg. Og mitt forhold til Gud. Så mens vi har et litt sånn personlig øyeblikk her, kanskje du bare løfter opp en hånd hvis du vil, jeg skal be for deg. Hvis det gjelder deg i dag, nydelig.
Supert. Gud velsigne hver enkelt en. Hvis det noen flere. Helt fantastisk. Supert. Takk. Nydelig. Du kan ta noen hånda igjen. Herre, jeg vil bare be for hver enkelt hånd i været, hver enkelt hjerte som åpent for deg, denne lørdagen. Herre, du ser. Du en Gud som ser. Og Herre, du en Gud som viser trofast kjærlighet i tusen slektsledd. Du en Gud som kommer med ny nåde hver morgen. Du tar ikke stilling til våre feil og mangler fra i går. Men din nåde ny i dag. Og Herre, jeg vil be for hver enkelt en. Herre, kom. Gjør hjertet nytt. Med din ånds kraft, beveg deg i deres liv, så de får lov til å kjenne og erfare at de er sønner og døtre av deg. Det handler ikke om prestasjon. Det handler ikke om hva vi kan gjøre for deg. Men det handler om hva du har gjort for oss. Det er vårt fundament. Det er vår tro. Å Gud, må du bare komme med denne dype tilfredsstillelsen. Bygge denne grunnmuren. I Jesu navn. Amen.